Claro. Bien. Tú. Chévere. Farten første 500 på nummer 1 Contador 125,4. 25,4. 32,5 på talentet ØK. Tusen passert, Contador 1,23 blank. Trettien blank på talentet UK, 31. Er obs på at vi fortsatt driver og har et prøveløp i løpsbanen, så dere som på vei opp, dere må vente.